Det foredraget der, som dere ser. Jeg hadde egentlig tenkt å si litt om det som vitenskapen mener om universets opprinnelse, som det står der. Personlig så er jeg overbevist om at det å ha et rett syn på opprinnelsen til alt er en basis for hva du ellers mener i livet. Og jeg finner på en måte, når det gjelder vitenskap, om alt det som har med opprinnelsen å gjøre, altså det første, så er det du mener om vitenskapen da på en måte avhengig av det livssyn du har. Fordi selve begynnelsen klarer vi ikke på en måte å bekrefte med vitenskap. Og da er det helt avhengig om du er det vi kaller teist, som tror på en Gud, eller om du er ateist og utelukker Gud. Hvordan du tolker ting ut fra det. Universets opprinnelse, mennesker har alltid lurt på det. Er universet evig og uforanderlig, slik de greske filosofer sa? Og det at de greske filosofer sa, det har på mange måter preget, jeg håper å si, det syn vi har hatt på universet i Vesten i mange, mange år. Eller har universet en begynnelse? Setter sa her, og det at i begynnelsen skapte Gud himmel og jord. Og hvis universet har en begynnelse, hva betyr det? Jeg har satt opp noen punkter her som taler for at universet har en begynnelse. Jeg tror jeg har rett når jeg sier at i desember måned i år så er det 100 år siden Albert Einstein kom med sin generelle relativitetsteori. Og den teorien, den sa at alt har en begynnelse. Alt har en begynnelse. Hele, altså vår virkelighet, en gang i tiden eksisterte ikke vår virkelighet. Tiden har en begynnelse. Rommet har en begynnelse, energi har en begynnelse, materie har en begynnelse. Og før begynnelsen sier Einsteins teori at da fantes ingenting. Da fantes ingenting. Og Hubble, dere har sikkert hørt det navnet, han var vel advokat, og så ble han veldig interessert i himmel og himmellegemer og kosmologi, da, som det heter. Og han satt i sitt og så i sitt teleskop, og så fant han ut at universet vårt, det utvider seg. Og når universet utvider seg, hvis du da går tilbake, trekker den linjen tilbake, så kommer du egentlig også til et punkt, slik at det der mener man da er et bevis på at Einsteins teori er sann. Og det var på 1920-tallet. For ca. 50 år siden så var det to forskere som fant at det er en bestråling, det kalles kosmisk bakgrunnsbestråling. De fant stråler i universet. Og det er jo slik, når vi har stråler, så kommer de fra et punkt, de kommer fra en kilde. Men denne strålingen her, den var helt diffus, den kom ikke fra en kilde. Og de mener at den bakgrunnsstrålingen da er resultater av det som skjedde i begynnelsen. De fikk også sin Nobelpris for det. Og så det at det finnes radioaktive forbindelser, det viser at universet ikke kan være evig, for radioaktive forbindelser, de avgir radioaktivitet, og når det
strålt lenge nok, så ville all radioaktivitet være borte. Slik at hvis universet var evig, så ville vi ikke ha radioaktive grunnstoffer. Men punkt 5 der kan vi hoppe over, men disse punktene her, det er da det vitenskapen sier om, om begynnelsen. Universets begynnelse, at universet har en begynnelse, og vi kan si at moderne vitenskap da bekrefter sannheten i det første verset i Bibelen. I begynnelsen skapte Gud himmel og jord. Og da har vi kausalitet, det betyr noe som har med årsak å gjøre. Alt som har en begynnelse krever en årsak. Jeg har en sånn liten hund på 6,7 kilo, så jeg og Bonus, jeg har allerede sagt det at vi går i heisen. Så vi går en tur hver dag. Nei, tre turer går vi hver dag. Og så en dag så kom jeg på torget i Fredrikstad, og så sto det en yngre gutt der og delte ut aviser gratis, og så kom vi i prat. Ja, så viste jeg at han hadde en bestefar som var sogneprest, men selv så trodde han ikke på noen ting. Og så når jeg da sa at, ja, men universets begynnelse, du må jo tro at universet har en begynnelse, sier vitenskapen. Da krever det jo en som har satt det hele gang, og da så han på meg og mente at jeg burde legges inn på psykiatrisk avdeling. Og så tok jeg opp denne her, det er en såkalt mobiltelefon, og så sa jeg for 5 år siden så fantes ikke den mobiltelefonen. Den fantes ikke, sier jeg. Nei, den har, hva heter han, Apple Job, hva? Det er han, Apple-sjefen har laget den, sa han. Så blir jeg på en måte litt sånn småforskrekket da, når man har gått 12 år på skole i Norge, og regner med at noe så fenomenalt som universet skal bli til av seg selv, mens en mobiltelefon ikke kan bli det. Altså, universet er jo langt mer komplekst enn en mobiltelefon. Men hvis vi ser på det, en binders, det er noe av det enkleste vi kan tenke oss. Det er noe som noen har laget. En mobiltelefon som noen har laget. En computer. En Boeing Jumbojet som noen har laget. Og noen har laget universum. For kausalitetsloven sier at alt som har en begynnelse, krever en årsak. Og universet har en begynnelse, ergo krever universets begynnelse en årsak, og da har vi egentlig bare to valg. Enten at det har vært en eller annen form for tilfeldig hendelse som har satt det hele i gang, eller at det har vært en skaper som har satt det hele i gang. Og det er det jeg prøvde å si til å begynne med, at det valget der, det er jo ditt da. En hver av oss må velge hva vi synes er mest fornuftig. Om universets opprinnelse krever en skaper, eller om det kan bli til av seg selv. Jeg vet at mange kristne liker ikke ordet Big Bang. Men jeg prøver å få kristne til ikke å være redde for Big Bang-ordet. For Big Bang er bare et annet ord på begynnelsen og skapelsen. Det prøver jeg å lære når jeg håper å si, det er hva jeg er, og det har noe godt greit. Så vitenskapen sier før Big Bang, altså før skapelsen, fantes ingenting, hverken masse tid, rom, energi, og i hvert fall ikke naturlover. Stephen Hawking, han som sitter i den rullestolen og har en alvorlig sykdom, han sier jo at gravitasjonsloven, det at den eksisterer, er nok til at universet måtte bli til. Men gravitasjonsloven, den er jo et resultat av begynnelsen og ikke noe årsak til begynnelsen. Bare så dere skjønner det.
så jeg repeterer jeg bare at jeg da mener at det mest fornuftige, mest nærliggende, er å tro at universet er resultat av en intelligent skaperkraft. Og så kom vi inn på noe som heter fine-tuning. Tidligere så hadde vi radioer hvor vi tuner, sto det på en av disse knottene som vi fininnstilte. Så hvis vi da skal oversette fine-tuning, så blir det finkalibrering eller fininnstilling. Selve dette, nå siterer jeg bare hva moderne vitenskap sier. Vitenskapen sier at ved begynnelsen så ble det dannet to gasser, hydrogen og helium. Og når jeg ser utover her nå, så ser jeg mennesker som ikke består av de to gassene. Livet består ikke av to gasser. Så det er på en måte urgrunnstoffene som danner alt i universet vårt. Jeg skal vise, det viser jeg her. Det er, ja, de av dere som er litt yngre har sett denne tabellen, den kalles en periodiske tabell for hvordan grunnstoffene våre er bygget opp helt systematisk. Og alle de grunnstoffene, de stammer da fra hydrogen og helium. Og så hydrogen og helium er det som var det primære. Og dette skyldes en hærskare av usannsynlige hendelser. Helt usannsynlige forhold som var nødvendig for at alle disse grunnstoffene skulle komme. Her har jeg et eksempel på det som vi kaller fine-tuning. Den kosmologiske konstant er en sånn en naturkonstant som er der. Og det er en betegnelse på hastigheten som universet utvider seg med. Og denne konstanten, den kan være positiv eller negativ. Og hvis den ikke befinner seg på et helt eksakt nivå, så vil universet vårt enten kollapse eller ekspandere for raskt til at universet kunne bli til. Altså det er bare ett eksempel. Ja, der er det vist, det har jeg skrevet på engelsk. En del av 10 opphøyd i 120. Altså hvis den konstanten varierer, nå er det et sånt tall. Hvis du har, la meg si du har en brøk, i telleren så har du et ettall, og så under i nevneren så har du et ettall med 120 nuller bak. Det er dette her. Altså det er så lite at vi klarer ikke å forstå hvor lite det er, dette tallet. Men det må være eksakt der for at jorda vår i hele tatt, eller universet i det hele tatt, skal eksistere. Altså et tall med 120 nuller bak, er det 3 nuller bak, så er det 1000, 6 nuller bak er 1 million, 9 nuller bak er 1 milliard, 18 nuller bak er 1 milliard milliarder. Altså dette tallet er så stort at vi hjernen vår skjønner ikke dette. Så det er i hvert fall mer enn 100 naturkonstanter som må være eksakt der de er. De kan ikke avvike noe som helst, for da vil rett og slett universet ikke eksistere. Og jeg skal vise dere etterpå gravitasjonskraften. Hvis den varierer ett tilfelle av et ettall med 40 nuller bak, da. Og den har vi allerede sagt, den kosmologiske, så er det noe som heter den svake kjernekraft. Det er 10 minus 170, det er altså
Det overgår menneskelig fatteevne, for å si det sånn. Det er et så tall som er så lite, og det må være eksakt på den størrelsen. Og bare et eksempel. Det er en fysiker som heter Hugh Gross, som har regnet ut bare for å lette forståelsen, hva er 10 minus 40? Og da sier han, dekk Nord-Amerika, hele nordamerikanske kontinent med mynter, og la hver mynt lage en stabel som går opp til månen, 380 000 kilometer unna. Og så gjør du det på 1 milliard kontinenter til, og da har du en haug med mynter. Og så hvis du farver en av de annerledes, og finner den med bind for øynene, det er 10 minus 40. Bare så dere skjønner for et begrep om, jeg har på sin nøyaktigheten da, i skaperverket. Og så er det ikke bare ett forhold, men det er veldig mange forhold. Der står det over 100, eller det står over 100 slike. Og 10 minus 60, bare for å si det, en har sagt at det er som å stå i den ene enden av universet og skyte en blink på den motsatte enden av universet. Og universet er vel over 90 milliarder lysår. Altså det, så dere skjønner hvor nøyaktig alt er. Og da har vi igjen et valg. Den nøyaktigheten, beror den på tilfeldighet, eller beror den på at det er en styrende kraft bak det hele? Men det verste tallet er det som står der. Han er en kjent engelsk fysiker, astrofysiker og kosmolog. Sikkert veldig flink opp i hodet sitt og regner med matematikk. Og det tallet der, er det noen som har sagt til meg, det er 10 milliarder ganger 10 milliarder, 123 ganger. Og det tallet har så mange nuller at hvis du skriver det på papir, så vil papiret fylle ut en stor del av universet. Og et tilfelle av det kjempetallet der, måtte det være forholdet mellom masse og energi i selve begynnelsesøyeblikket. Får vi tak i det? Altså, jeg prøver nå bare å vise storheten som overgår menneskelig fatteevne. Og så noe annet som jo også er spennende, da. Nå består vi, kroppen har hovedelementet der, heter karbon. Den C-en som er i CO2 som alle snakker om, den C-en der er karbon. Og vi består, mesteparten av det som bygger oss opp består av sånn C-karbon. Men det karbonet er ikke dannet her på jorda, sier vitenskapen. Det er dannet når stjerner med en viss temperatur eksploderer, så dannes det karbon. Så noen har snakket om at vi er stjernestøv, og på en eller annen måte så er vi nesten faktisk det. Slike eksplosjoner, stjerner som eksploderer, kaller man supernovaer. Og de produserer tungmetaller, så for eksempel jern som vi har i hemoglobin, det er også dannet ute og har kommet hit etter hvert. Han som fant dette med karbon, altså han heter Fred Hoyle. Og han er Sir Fred Hoyle. Han ble adlet. Og han undersøkte mulighetene, sannsynlighetene for at hydrogen og helium, og så var det tungt vann og et stoff som heter beryllium, som reagerte med hverandre for å danne karbon. Og så regnet han ut sannsynligheten for det, og så fikk han den sannsynligheten bekreftet ved noen amerikanere som gjorde et eksperiment. Og da når han så at
det han hadde regnet ut viste seg å være riktig, så var han ateist, men da brukte han uttrykket at det må være et superintellekt i naturen. Og før Fred Hoyles brukte uttrykket superintellekt, så hadde han vært nominert til Nobelprisen mange ganger. Men etter at han brukte ordet superintellekt, så ble han aldri nominert noe mer. Det sier jeg bare for at dere skal skjønne at her er en åndskamp. Altså, hvis du regner med intelligente årsaker i naturen, så får du aldri noen Nobelpris. Litt over to år siden så ramlet jeg ut og gikk med bonus da, og så ramlet jeg på isen, og så slo jeg en sene opp i skulderen der. Og da var jeg til MR-maskin. Kanskje noen av dere også har vært i MR-maskin. Damadian heter han som oppfant MR-maskin. Amerikansk høyesterett har bekreftet det at han er oppfinner MR-maskin. Men når de delte ut Nobelprisen for oppdagelsen av MR-maskin, så fikk ikke de med i Nobelprisen. Men de fikk to stykker som hadde forfinet og foredlet teknikken. Da. Men den eneste grunnen man vet om for at Damadian ikke fikk Nobelprisen, er at han tror på skapelse. Så her er det, ja, her er det krefter utover. Ja, han er da Nobelprisvinner etter Penzias, han har jødisk blod i seg. Og han er Nobelprisvinner, men da skal jeg våge den påstand at det hadde han aldri blitt hvis han hadde sagt dette på forhånd, men det sa han etterpå da, når han var Nobelprisvinner. Så sier han at astronomi leder oss til en unik hendelse, et univers som blir skapt av ingenting. Og så fint, dette som jeg kalte fantunia, balansert, for å gi akkurat de betingelser som er nødvendige for at det kan være livet her. Så observasjonen til moderne vitenskap synes å antyde en underliggende, man kan si supernatt, altså en overnaturlig plan. Så det er litt av den storheten jeg prøver å vise det her. Og så har vi et... Så nå har jeg sagt at universets begynnelse krever en intelligens, og så sier jeg at all denne fine, altså fine innstillingene, alle disse konstantene som har vært eksakte, krever en intelligens. Og så er det en tredje ting, dere har hørt om antropologi og antroposofi og sånt. Antropos betyr menneske. Så det antropiske prinsipp betyr bare at denne jorda her gir livsbetingelser, at det rett og slett er liv her da, eller mennesket. Og det er også helt usannsynlig at universets opprinnelse kunne gi betingelser for liv. Nå regner man, altså vår galakse, den heter Melkeveien. Vår galakse heter Melkeveien. Og i vår galakse så sier vitenskapen at det er et sted mellom 100 og 200 milliarder himmellegemer eller stjerner. Mellom 100 og 200 milliarder. Det er ikke til å tro. Det er bare i vår galakse, og så er det milliarder av galakser. Og så er det særdeles sannsynlig. Det er særdeles sannsynlig at det er bare vår jord hvor vi finner livet sånn som vi er. Så jorda vår er unik, og hvis jeg sier det offentlig, så får jeg kjeft så fillene fyker. For da er det livssyn som kolliderer igjen. Universet er laget for liv.
Den er laget også, altså for intelligent liv, da, ikke bare en bakterie, altså jorda vår. Kan du bare nevne, altså det er mange sånne ting. Jeg kan bare ta et eksempel. Altså vi kan ikke bestå av faste grunnstoffer, vi kan ikke bestå av jern, altså cellene våre kan ikke bestå av jern eller kobber eller slike ting. Det må bestå av, det består av vann, 70% av vann. Og vann er helt ideelt for livet, men hvis vi bare tenker på det, ikke akkurat, jeg har på å si inn i en celle, men i verden rundt oss, da er det kanskje litt kaldere nordforlover enn der hvor jeg bor, så her kan det hende at det er is om vinteren. Og så hvis det er is om vinteren, så kan ungene gå på skøyter og kose seg. Men det er også et mirakel egentlig, fordi hvis dere har badet om sommeren, så har dere oppdaget at det var varme vann der øverst, og så blir, hvis du dykker, så blir det kaldere lenger enn du kommer. Og sånn er det til temperaturen på vannet begynner å nærme seg frysepunktet. Så når det er sånn rundt 3-4 grader, så snur det, slik at da går det kalde vann øverst. Og det er ingen andre væsker som har den egenskapen. Og så fryser det kalde vann til is, og det hindrer vannet i å bli bånfrosset, da. Slik at livet der, fisk og alt det livet som er i vannet, det utryddes ikke av jeg håper å si, bunnfrosset sjø, da. Og så har vi sollys. Altså, det er et enormt solspekter. Og vår jord nås av en del av det solspekteret. Altså, her står det 10^-25. Jeg håper å si, hvis du tenker herfra ned til sentrum i Trondheim, da, så altså den delen som når jorda av det hele, den er så liten, veldig tynn. Og 10^-25, hvis du har 10 000 milliarder kilometer, det er ganske langt, 10 000 milliarder kilometer, så er 10^-25 en nanometer, og det er en millimontedel av en millimeter. Denne lysstrålen altså, som når jorda vår er ufattelig liten, en liten del av det hele, og akkurat den delen som når jorda vår er forenlig med liv. Hadde vi vært truffet av noe på utsiden av den smale stripa, så hadde det ikke vært liv her. Men så er det opp til oss å si om det er tilfeldig. Eller det er en som har ordnet det sånn. Han ville at det skulle bli liv her. Ja, og det samme er også atmosfæren. Det er veldig mange fysiske forhold med atmosfæren som også er nødvendig for at vi skal ha liv. For eksempel fotosyntese og fotosyntese i det som vokser i sjø og hav også. Ja. Altså gasser som har dannet materie da, naturkonstanter, og så er det jo mange andre ting altså. Er du klar med at du nå, mens du sitter der og overtrår trafikkreglene, du kjører med 108.000 km i time rundt sola? Det er litt av en hastighet. Hvis den hastigheten var litt mindre eller litt større, så hadde det gått galt i en lang gang. Så den hastigheten er akkurat eksakt der den skal være. Hadde vi kjørt mye fortere, så hadde vi forsvunnet lenger og lenger vekk fra sola for hver omdreining, og til slutt havnet ut i store intet. Hadde vi kjørt saktere, så hadde vi kommet nærmere sola for hver gang. Så det er masse slike ting da. Avstand til sol og måne, for eksempel. Altså, månen vår har en masse som gjør andre måneder her har ikke så mye masse som vår måne. Vår måne stabiliserer jorda vår.
Hvis månen hadde vært, hatt mindre masse, så kunne vi ha pendlet. Men nå holdes vi stabilt i ca. 23 grader som på skrå hele tiden. Og hvis vi hadde pendlet, så hadde vi jo fått tsunamier. Da ville vann, havvann kommet og skyllet vekk, så hadde det jo ikke vært noe liv her. Men vi holder stedig. Og her er det da noen, jeg bare sitat fra en vitenskapsmann. Det er helt utrolig at vi er her. Og det er så utrolig at Albert Einstein sa at det eneste som er uforståelig med universet er at det er forståelig. Det er litt av en setning. Pugg den og kun den. Det er helt uforståelig at universet er forståelig, fordi altså universet, altså naturlovene og sånn, de skrives i matematiske formler, og det er et mysterium, sier de som har filosofert over det, at matematikken er laget slik at den beskriver universet vårt i konsise matematiske formler. Universets orden, altså naturlovene, lover, krever vel en lovgiver, gjør det ikke det? Og universets orden danner basis for all naturvitenskap. Hvordan var det mulig etter et kjempesmell som noen snakker om da? Den mest nærliggende forklaringen må jo være at naturlovene kommer fra en som lager dem akkurat slik de må være for at liv kan være her. Så jeg sier at moderne fysikk, astrofysikk, krefter at universets opprinnelse må ha fulgt en plan, en helt nøyaktig plan, siden alle disse tingene ble helt riktige. Og så hva sier, vet dere hva naturalismen er? Naturalismen, materialismen, det er omtrent det samme. Det er det rådende syn på vitenskap i vår del av verden. Men naturalismen og materialismen sier, før de har gjort noen undersøkelser eller studier, så sier de at Gud hører ikke hjemme i naturvitenskapen. Det er bare bestemmelig. Så det er et vedtak på en måte. For det er slik vitenskapen skal fungere da. Så den, jeg på å si, kraften som har gitt, tilført universet, universets orden, den kraften får ikke lov til å omtales da. Så naturalister, de er da per definisjon ateister. Og det reaksjonen ut fra det jeg forsøkte å si dere, det er da at de sier at det er veldig mange univers. Det heter da multivers. Ikke univers, men multivers. Fordi hvis det er veldig mange univers, så sier de at da må det være en sannsynlighet for et av disse universene må ha blitt likt det vi bor i. Si at det som på en måte gjorde at jeg forstod hvor sterk ateismen kan være, det er når jeg leste at for ateistiske forskere på dette nivået her, de er mange ganger mer intelligente enn jeg er. De arbeider med sånne matematiske formler og tall som jeg ikke har skapt til å kunne nå. Det er lettere for dem å tro på 10 opphøyd i 500, det er altså et ettall med 500 nuller bak, antall univers, enn å tro på ett som er skapt. Jeg kan gjerne si det om igjen, men når jeg forsto at ateistiske vitenskapsmenn
Det er lettere for dem å tro på så mange univers som har blitt til av seg selv i tilfellighet enn et gudskapt univers. Da skjønner du hvor sterk ateismen er, da. Og det er det, jeg håper å si, de kreftene som, ja, som man kjemper mot. Men astronomerne og astrofysikerne, de kommer ikke utenom en begynnelse. Og the hand of God. Og når Stephen Hawking fikk høre det på sin 70-årsdag i januar 2011, tror jeg det var, da sa han, men det er jo å ty til Guds hånd, det er jo vitenskapens sammenbrudd, sa Stephen Hawking. Men det er jo ikke vitenskapens sammenbrudd, det er jo ateismens sammenbrudd. Hvis de ikke klarer å bli kvitt Gud, så er jo vitenskapen, der lever jo med Gud. Så her, det er bare helt sånt med multivers, da, at de tenker seg en herskare med univers, da. Ja, 8. januar 2012 står det der. Men det som er litt spesielt nå, det er at i mars i år, 2015, Stephen Hawking har en bror, og han sier at men den broren er navn nonsens, sier han. Navn nonsens, altså ikke noe tull med broren hans. Men broren hans hadde en nær døden opplevelse i mars i år. Og det er altså ikke noe nonsens, noe tull med broren, for det har fått Hawking til å... Først var han veldig direkte og sa at det måtte være en gud, men så ble han så hardt presset at han sier en gudlignende kraft, da. Så, ja. Så det er en reaksjon vitenskapen har benyttet, altså en forklaring da av multivers for å bli kvitt den skapelsen, eller det jeg sier at jeg ikke skal være redd for å bruke ord i Bibelen. Og det andre da, Einsteins teori sa at før begynnelsen så fantes ingenting, 0,000, det fantes ingenting. Og da sier de at nei, det fantes noe likevel, sier de da. Så det, ingenting betyr ikke ingenting. For eksempel kvantefysiske felter og forskjellige sånne måtte finnes da. Men da har jo på en måte et spørsmål, hvor kom så de feltene fra, kan man jo spørre da. Men dette er bare personlige spekulasjoner, og det er ikke noe vitenskap som viser det. Men her ser vi en bok som rett og slett sier at universet blir skapt av ingenting. Så, og hvis du da ikler et sånt argument, masse fint vitenskapelig språkdrakt, så er det klart at du får noen til å tro det. Men det er også det motsatte av vitenskap. For vitenskapen sier at det før Big Bang så fantes ingenting. Da har jeg gått gjennom de to viktigste. Ja. Den er kanskje... Er noen skulle lese? Og en av merkelige grunn. Skriften har blitt så liten. Jeg er ikke så flink på sånt, ja, men... NASA, det er jo et svært forskningssenter. Men den delen som driver og arbeider med liv i universet, astrobiologi som heter, den delen av NASA er ateistisk. De regner ikke med noe Gud, de regner ikke med noe intelligens skaperkraft. Og de har masse penger, de lager filmer som sier at jorda vår ikke er unik.
Og det lages filmer som sier at det liv andre steder i universet, og jeg tror at noen av dem sier at det skal vi vise i løpet av 20 år. Og det tror jeg bare er rett og slett en anmodning om å gi oss penger, forskningsmidler. 20 år så skal de ha vist at det liv andre steder. De har holdt på i 65 år, og de har brukt milliarder av dollar og ikke fått det til. Og de sier også at det sivilisasjoner der ute som vil oppdages. Og det bare spekulasjoner, men det klart når NASA kommer med sånne utsagn, så vil jo det få en veldig betydning for de fleste mennesker, for de vil jo stole på NASA. Men dette bare rett og slett hypotetiske utsagn. Da har jeg kommet til veis ende. Og da sier jeg, og det litt beskjedent da, universets opprinnelse er mest forenlig med skapelse, sier jeg. Universets fine-tuning eller fininnstilling er mest forenlig med skapelse. Det antropiske prinsipp angir en hensiktsmessighet i universet som også er mest forenlig med skapelse. Var det noen spørsmål, så kan vi ta det. Ja. Det med lysets, det feltet som når jorda. Ja. Det er da det feltet som vi kaller rogviff, ikke sant? Rødt, oransje, gult, grønt, blått, indigo, fiolett. Ja, ja, det er den. Det feltet du mener. Ja. Men når du går da nedover i frekvens, fra det røde og nedover, ja, så blir det mye farlige stråler, og så er det radioaktive stråler, ja. Men altså den delen som nå jorda vår har ikke noe av de farlige strålene. Nei, så det er derfor at vi, når vi har sett noe på internett, ja, om de eksplosjonene på baksiden av jorda, har de vært på siden av Sola, mener du? Ja. Slutt, og så har ikke jorda eller noen ting vært med. Nei, de regner med at hvis en sånn utladning der rettes mot jorda, så vil all elektronikk gå og være borte i noen måneder, kanskje et halvår. Så, ja. Så vi treffes ikke av de, og... Nei, ja, jeg forstår ikke. Så det er bare at sola den gir forskjellige frekvenser rundt hele seg selv? Ja, ja. Det er et enormt spekter den gir, da. Ok, ja. Altså, hvis jeg har forstått av ting du har sagt eller skrevet, så tror du på en progressiv skapelse, gjør det? Ja. Ja, så du mener, så det som står her i 2. Mosebok 20:11, for i 6 dager gjorde Herren himmelen og jorden, havet og alt det som i dem er, og han hvilte på den 7. dag, derfor velsignet Herren sabbatsdagen hele stedet. Det tror du ikke på. Jo, jeg tror at livet er skapt i etapper, men jeg, ordet dag der ser jeg som tidsperioder. Så du mener altså at det som står her, det stemmer ikke? Nei, jeg mener ikke det, fordi det er ordet dag som står der. Hvis du leser videre, så står det da på 4. dag, så kom sola. Hva er det som gjør at vi kan si en dag? Det er sollyset. Så du tror at Gud har skapt himmel og jorda et liv på 6 dager og vikten? Nei, på 6 tidsepoker, sier jeg. Ja, men hvor lange tidsepoker tror du? Nei, det vet jeg ikke noe om. Kan det være at en dag er 1000 år eller 1 million år? Det står i Bibelen at en dag er som 1000 år. Ja, for Gud, ja. Ja. Men vi har fått dager for hundre. Ja, men det fikk vi først på 4. dag, da, fordi at vi kan ikke snakke om uten en sol, så vet vi jo ikke om det er morgen eller kveld. Nei. Så jeg tolker ikke en dag så bokstavlig som deg, fordi det ordet dag brukt i andre betydninger, så kan det bety tidsepoker. Men jeg føler at akkurat det med... Jeg har på en måte unngått å nevne det med aldersproblematikk, fordi jeg vet det er noe som heter ung jordkreasjonister. Og jeg har
har skrevet og sagt at jeg protesterer aldri mot unge jordkreasjonister, for jeg har stor respekt for hva de mener. Men jeg... Hvis du ønsker å utstyre, la meg si, dine barnebarn, så tror jeg at du gir dem mest ballast i kroppen ved at de, jeg håper å si, får argumenter som de kan forsvare en tro med, uavhengig av jordas alder, da. Da. Selv så tror jeg at det som står i Bibelen er sant, så jeg tror at jord og himmel har blitt skapt på 6 dager. Ja, men det er greit. Ja, og jeg tror at hvis vi skal gå utover det, så går vi utover Guds troverdighet. Nei, det er din tolkning av Bibelen da. Ja, men hvordan skal vi tolke de andre? Nei, det er mange. Andre budene her. Da har ikke jeg samlet opp. Til evig tid står det mange ganger. Men hvordan skal vi da tolke de andre budene i andre Mosebok 20? Skal vi si det står leder i din far, hvis det ikke står i Jesus, skal det som tolkes? Nei, det er jo ikke nødvendig. Det er jo ikke nødvendig. Nei. Nei, ikke. Skulle du si det? Altså, en dag, jeg vet at noen sier at det er 24 timer, det var umulig å si 24 timer på dag 1 før det var sol. Jeg tror at Gud er såpass allmektig at han kan stå på sitt ord, jeg tror at han kan stå på sitt ord. Ja, det er greit, det er helt greit, men jeg tror at det betyr tidsperioder, og det finnes begrunnelse for det også, da. Så jeg tolker det sånn bare. Men jeg vil si, altså hvis jeg håper å si 17-18-åringer læres opp til å tro at jorda absolutt skal være 6000 år, så er det, nå snakker jeg ut fra, ikke min erfaring, men fra erfaring som, jeg håper å si, de som driver med dette har, da er det et lett bytte for å miste troen sin. Men hvis du gjør skaperverket og skapelsen uavhengig av tid, er det jeg har prøvd å gjøre. Uavhengig. Men tror du også på en progressiv avvikling av mennesker? Hvis du tror du også på at mennesket er skapt progressivt, eller er det skapt på en dag? Mener du at det har vært en utvikling der fra forskjellige... Jeg tror mennesket er skapt unikt. Ja. Og jeg har store problemer med å tro at vi stammer fra apene. Men det tror jeg vi skulle komme mer inn på i morgen. Men er det en progressiv skapelse av mennesker? Ja, det spørs hva du mener med spørsmålet. Ja, at man ikke er skapt ferdig på en dag. Nei, jeg snakker om livet, ja. Jeg snakker om mennesker, store mennesker. Ja, nei, mennesket er, det er skapt i Guds bilde, uforanderlig. På en dag? Hvorfor spør du om det? Hva betyr den ene dagen? Det betyr jo ingenting for meg. Jeg prøver å legge vekt på det som betyr noe. Alt som ikke betyr noe, det prøver jeg. Jeg synes det er ganske viktig, for Jesus bekrefter jo også hva som skjedde i skapningens begynnelse. Jeg synes det er ganske viktig. Om menneske... Ja. Men tror du på progressiv atavisme da? Progressiv? Biologisk atavisme? Fatalisme? Atavisme. Ja, sier jeg... Det er faktisk at det går tilbake til... forandrer seg tilbake. Hvis mennesket utsettes for mutasjoner, så skjer det degenerasjon, som det heter. Ja. Nei, jeg mener det sier, og har
fått et budskap at dere som går, Bjørnar Davidsen, han har stått i menigheten og forkynt at han... Ja, men vi må ikke sammenligne meg med Bjørnar Davidsen, for det er uredelig. Ja, men jeg mener at det er forførende å si at jorda ikke er skapt slik som det er. Hva er det jeg vil si? At jo, ja, men det... Ja, det er din definisjon av dag, da, men altså, jeg føler det er veldig skummelt å gjøre, jeg håper å si, et kristent livssyn avhengig av tolkningen av ordet dag. For det ordet kan også bety noe annet, bety tidsperiode. Og jeg vil vel være så, si det så sterkt, at det kan føre til en økt byrde for ungdommen. Nei, men det sier erfaring, da. Når han snakket om, hva var det du sa, 60% av de som begynner på college i USA, selv om de er kristne når de begynner, så går de ut av college uten tro. Og de som har grei på det, de mener at dette er en av de viktigste årsakene, at man relaterer... Så vi skal forandre Guds ord utenfor det som man tror at Nei, men hvis jeg får tid på meg, så er det klart jeg kan få adressen din, så kan jeg sende mange bibelvers til deg som ikke kan lese saken som de står, altså de... Da feiler hele tiden. Nei. Altså, du må vite, jeg håper å si, urmeningen av ordet. Jeg går ikke videre, jeg har fått det budskapet på gang. Ja, takk for det. Det er verst at jeg tror jeg også har fått et budskap. Jeg er helt sikker på at jeg har fått et budskap. Jeg har ikke det så veldig tale for å kunne si omtrent så veldig mye, men jeg opplever at det som kirurgeter har lagt frem i dag er det solide. Sånn er det da. Altså, han har berørt det mest følsomme diskusjonstema som troende har, seg mellom, så langt som han har fokusert i dag, så opplever jeg at det har vært troverdig. Jeg har lest i begge bøkene hans, og jeg vil vel si at jeg har vaklet veldig. Men jeg skal si det sånn, hvor langt går revolusjonen til at det er langt går til denne revolusjonen innenfor det som ligger i genet, muligheten i genmaterialet. Men disse bøkene som jeg fikk lese av, de har brakt meg litt i greier. Og tillit til Gud og Guds ord. Så tusen takk, og når det gjelder denne dag, så tror jeg det er sånn da, at både hebraisk og greske uttrykk, de har ganske mye betydning. Nei, jeg kan si det at når noen har sagt til meg at jeg har en dårligere kristentro, fordi jeg ikke tror at jorda er 6000 år. Det har noen sagt til meg. Så jeg håper å si, jeg vet, jeg blir angrepet av de som er såkalte kristendarionister, og så blir jeg angrepet av de som mener jorda er 6000 år. Men jeg har ikke lyst til å slåss tilbake. Hva var det? Det var noe jeg tenkte jeg skulle si, men da ble det borte. Dette med om jorda er 6000 år, det synes jeg ikke man skal gå ut og argumentere for offentlig. Det synes jeg er greit for studiegrupper i en menighet. Men hvis du går ut offentlig og sier at nei, jorda er 6000 år, det kommer jo ikke noe frelse av å tro på det.
Og det verste er at da skyver du de ikke-kristne bort fra deg. Jeg prøver også å si at Gud har skapt himmel og jord, og i morgen så kommer jeg til å si at han har skapt livet. Men hvis det er noen som sier tydelig at det jeg, Gud må ha skapt akkurat slik jeg skjønner det. Altså man på en måte, hvis jeg ikke skjønner det, så faller troen på en måte bort. Men vi må være så ydmyke at Gud kan skape akkurat på den måten han vil. Og ingen av oss var til stede i begynnelsen, så ingen av oss har vært vinner. Jeg tror også på Bibelen. Jeg leser Bibelen daglig. Jeg kan ikke si noe mer. Men jeg vet dette er et tema, og jeg lurte på om jeg skulle begynne med det jeg skulle si her akkurat nå, så nevne dette, fordi jeg vet noen, for noen så er dette veldig, veldig viktig. Jeg prøver å... Jeg skjønner ikke personlig. Jeg har vært igjennom en lang prosess nå på mange år. Jeg kan si at den første boken min, når jeg sendte den til forlaget, så hadde jeg et kapittel om jordas alder. At jorda var ung. Og nå sier jeg noe som jeg aldri har sagt offentlig før. Så våknet jeg gang på gang på gang. Jeg var urolig for det kapittelet, og så ba jeg meg stryke det. Og hvis det hadde stått der i den boka at jorda var 6000 år, så hadde jeg ikke blitt tatt seriøst. Men dere må gjerne være uenige akkurat det. Det gjør meg ingenting. Jeg står på solig grunn. Jeg vil bare få takke Peter for et utmerket forlag, og også utmerket bok, for jeg leste den første av bøkene hans. Og jeg føler jo på en måte dette med utvikling. Det reagerer jeg på. Selv om jeg tror på Bibelen, så tror jeg også på at universet har utviklet seg. Altså med begynnelsen, det er vanlig for meg, men det har jo skjedd mye bare i min levetid. Og hvis du ser på disse fossilene at vi har funnet i bakken, så ser du at det har skjedd mye gjennom en annen tid. Ja. Og dette med tidsbegreper, det har vel Einstein bevist at dette er et relativt begrep. Altså hvis hastigheten endrer seg, så endrer jo også tiden seg. Så dette med tid, det blir en umulig diskusjon. Så jeg tror jo sånn som Tveter at dette snakker om tidsperioder, og at dette kan være en lange periode, sånn som vi måler i dag, men det vet jeg ikke noe om. Men jeg føler at du holdt deg på et slikt nivå, at vi kan tro helt på deg, men vi kan også tro helt på Bibelen, og man kan tro også på mye av utviklingslæren, men ikke denne ateistiske delen som sier at alt er tilfeldig for deg. Nei, og så mye tilfeldig skjer. Det er det. Jeg står litt for nærmere nå, tror jeg. Det er en ting som er veldig, veldig, veldig viktig. Hvis det er en form for utvikling, er den tilfeldig, eller er den styrt? Altså hvis man ikke skiller mellom det, så kommer man, kan du si, man kan komme i anfektelser. Men for meg er ingenting i livet tilfeldig. Jeg ser det som styrt, og styrt er en intelligens som utfører. Det er bare en intelligens som kan styre. Tilfeldig kan ikke styre noe som helst. Så jeg tror at Gud, altså det som er styrt, at det er uttrykk for Gud. Så jeg føler at jeg er, håper å si, hvis andre synes jeg er en dårlig kristen, så føler jeg at jeg er en brukbar kristen. Jeg synes også det var veldig interessant dette foredraget. Og dette med, altså, de tingene som er så usannsynlige, at det er en milliondel og mindre sjanse for at akkurat det skulle bli slik. Det er så overbevisende.
Ja, for meg, for meg er det det. Men jeg kjenner godt til dette med ung jord, og det er de som sier Tveter, du tar feil, sier de. Og jeg synes ikke vi skal være så bombastiske når vi snakker om veldig vanskelige spørsmål. Så langt jeg ser det, kan jeg si. Etter det jeg forstår og sånn, så litt ydmyk holdning, fordi hvis du er veldig bombastisk, så dømmer du andre, og det er i hvert fall ubibelsk. G har den vært konstant bestandig. Har G, tyngdekraften G vært konstant kraft bestandig. Det er kristne forskere som sier at G har ikke vært konstant bestandig. Fordi at har en dinosaur levd med den G som vi har her, ja, mot den tida når de levde på jorda, så har de blitt slengt ut i verdensrommet med den massen de har. Fordi at G er så liten i forhold til det den var til å begynne på jorda. Menneskene var jo kanskje tre ganger så høy som vi, den største fuglene de har funnet. Jeg tror at naturkonstantene har vært konstante bestandig. Lyshastigheten må ha vært det, fordi den affiserer. Ja. Jeg har det bra, det er ikke noe problem. Nei, vi kan jo si litt om hvor fantastisk det er skapeverket da. Bare to setninger nok. Det var noen amerikanske forskere som holdt på med det med skapelsen og om det var sannhet i kristendommen. Og når vi, hva det heter nå, den typen matematikk, ja, nå får det noe for meg, men det er sånn... Kvantefysikk. Ja. Og det var bare en mann som kunne det fjerde steget på det, så de visste om i verden, akkurat da disse to forskere, de sendte Bibelen til en russisk forsker i Moskva, som kunne dette. Han var avdist. Men når han hadde fått kjørt i på datamaskinen sine, alt sammen om det som fant og leste i Bibelen, han brukte hvorfor, jeg tror det var i 2 år. Og når han trykte på knappen, og så etter kanskje flere dager fikk resultatene, så det første gjorde var to til amerikaner og sa det, jeg blir en kristen. Det er sannheten, alt sammen. Det mest fundamentale i universet, det er informasjon. For informasjon sier hvordan elementærpartiklene skal være, hvordan atomene skal være, det er informasjon. Og nå er det fysikere også som skriver bøker om det, at det er informasjon, og det er jo det samme som å si at de tror på en intelligent kraft da. For informasjonen må komme fra en intelligens.